Las Vegas. Viva Las Vegas. Sånn har du aldri før sett Petter Northug. I duell med Oddbjørn Hjelmeset skal han samle inn mest mulig penger på The Strip i Las Vegas, utkledd som Elvis. Viva Las Vegas. Det var idioti, men ja, altså jeg offrer alt for moderklubben. Moderklubben i mitt hjerte, ikke sant? Så jeg skal ut og danse og rock som jeg aldri har gjort før. Så får vi se. Det kan fort hende at hvis jeg prøver å overdrive dansingen, at det blir dollar feil vei, om du skjønner. Men vi skal gjøre et ærlig forsøk. Hvordan føles det å være Elvis? Du, det føles overraskende bra. Altså, jeg var litt sånn, var veldig skeptisk når jeg så drakten hang der. Men nå når jeg har fått den på meg og så meg litt i speilet, så kjenner jeg at Elvis, det kunne fort ha vært faren min, da. Det er jo antageligvis det, jo det. Ja, Mai var jo her nå, da. Ligger det ikke på Jon? Nei, Jon er jo helt ute å kjøre. Når konkurransen er i gang, er det tydelig at amerikanerne ikke ser at det er en olympisk mester som skjuler seg bak Elvis-kostymet. Hva synes du det går, Petter? Det går fryktelig dårlig. Så jeg tror på at jeg skal søke litt mot den eldre generasjonen her. Jeg tror det kan være smart. Hos Hjelmeset ser det ut til å gå langt bedre. Nei, det går jo sånn passe da, men det detter jo inn. Alltid inn litt da. Det er viktig det da. Se, nå grever han djupt. Nå blir det faktisk en 2-3 dollar. Det er pruteste. Det er hardt å være selger, ass. Oh, thank you very much. Now we have to take a picture with Elvis. With where? Say hello to Norway. Hello. Say hello, Norway. Hello, Norway. Etter en halvtimes hektisk showing på gata i Vegas, er det klart for opptelling. Ja, og du har? 138,60. 138,60, og da har vi en vinner! Det er Petter Northug, som har stikket av med potten! Er du the king? Ja, du ser jo det. Jeg hadde jo fullt stål. Jeg har jo stålkontroll her. Lå litt bak i dollar-counten halvveis i løpet og kom sterkt på slutten. Hva er det du tror gjør at de vil ta bilde med deg? Nei, jeg tror Oddbjørn har litt for mye, begynner å få grå hår på kassa. Og det vil ikke folk ha bilde av, vet du. Hvordan blir natta i Elvis-kostyme? Den blir hard. Det kan jeg si, den blir hard.